Hvis du logger deg inn på It's Learning og velger fra fag her, så vil du finne 8-10 valgfag programmering. Da kommer du inn på en side som bare ser sånn her ut. Jeg har ikke lagt inn noen ting her. Men hvis du ser til venstre her, så ligger det i mappa der det står 01 kode.org blokkprogrammering. Så hvis du går inn der, så finner du da en nettside der det står starte på kode.org. Når man går inn der, så kan du finne ut hva som vi skal holde på med i starten her. Første timen. Det kan jo hende at det er noen av dere som ikke klarer å logge dere inn på It's Learning, men det er ikke så viktig. Du skal altså da gå til nettsida kode.org. Du starter Internet Explorer eller Google Chrome, og så skriver du det her inn i adressefeltet. Så øverst til høyre på den siden så står det Log in. Jeg kan vise den siden. Den siden ser noe sånt som det her ut. Det er jo bilder som blir skiftet ut etter hvert. Ofte så starter det med akkurat det her bildet. Når du kommer til da til det her nettsida kode.org, så trykker du på logg inn her oppe. Jeg er jo medlem, så derfor står innloggingstingene mine her i den gule boksen. Men dere skal ikke bruke den sida av innlogginga til å gå inn første gang. Det dere skal gjøre da, det er å trykke i det feltet her. Og så skriver jeg inn det som blir kalt for en seksjonskode. Og seksjonskoden, det er den du ser inn i It's Learning. Et litt øyeblikk skal du få se det. Her i It's Learning, sant? På hver innlogging, så hvis du ruller litt ned, så står det i boksen hvor det står seksjonskode, skriver du inn denne koden. Og jeg kan jo bare merke den og kopiere den. Så har jeg den klar til å lime sin. Så hvis jeg nå bytter tilbake til kode.org, så kan jeg da lime den inn i den boksen her til venstre. Lime inn. Og så da trykk Go. Så kommer jeg til denne siden. Og her står navnene til, jeg vil tro de aller fleste av dere, så dere velger da navnet deres. Og så går dere videre derifra. Så jeg kan jo for eksempel trykke på Erik her. Bare som et eksempel. Og da vil Erik måtte trykke på det riktige bildet her for å komme seg i den klassen som jeg har opprettet. Grunnen til at alle navnene dere står her, det er at den klassen som jeg har lagd, i den så har jeg lagt inn navnene deres. Så hvis du da trykker på den riktige koden og trykker login, så vil du komme til et av kursene som det startkurset som dere skal prøve dere på kode.org. Det kan du se på i det neste videoen. Jeg skal vise når du kommer til å ha klart å logge deg inn. Takk for oppmerksomheten.